kort innom fra Bled I Slovenia, midt I trafikken. En julegave til han eller hun som har alt, eller du som midt I spinningsesongen. Hva med å kjøpe en Gran Fondo Don Pedro sykkeltrøye, en caps og et par Diadora sokker, alt sammen I matchende stil. Inntekten vet du hva går til. For 299 kroner. Trykk på kjøpknappen på Facebook, eller gå inn på hjemmesiden vår, granfondodonpedro.no. Vi har et lite opplag som vi ønsker å selge til deg, og da det bare, som de sier I reklamene på TV, løp og kjøp.